Mitt navn er Toria Fløystad. Jeg er nyutdannet grunnskolelærer fra Universitetet i Agder, og nå jobber på en skole i Grimstad. Det beste med å lære, det er først og fremst alle barna som vi møter hver dag. Valget sto jo mellom politi og lærer, men jeg skjønte jo det etter hvert at jeg hadde lyst til å være lærer, jobbe med de yngste barna og yte en forskjell veldig tidlig da. Så da søkte jeg på Universitetet i Agder. Det å være lærer, det er kjempespennende. Det er aldri en dag som er lik, og det er store variasjoner hver dag. Du møter elever som trenger en liten trøst en dag, eller du møter elever som trenger at du er ekstra på faget da, for å hjelpe dem opp og fram. Water. Vet du hva water er for noe? Vann. Det som jeg sitter igjen med fra min tid på Universitetet i Agder, det er jo alle de her gode praksisperiodene som jeg hadde gjennom grunnskolelærerutdanningen. De ga meg mye verktøy som jeg faktisk bruker nå i min lærerhverdag nå. Gjennom en arbeidsdag så bruker man ulike undervisningsmetoder. Man varierer hvordan man lærer barna. Man møter jo små elever, man møter elever på mellomtrinnet, og så møter man elever på det store trinnet. Og da må man på en måte heller tilpasse sin måte å undervise på, sånn at det treffer den aldersgruppa riktig da. Kan dere finne verdien av summen 3 pluss 1? Hva blir verdien der? Det er jo veldig gøy å bruke mye sånn digitale verktøy som finnes nå. Man kan jo bruke PC-er, iPad-er og digitale tavler i klasserommet. Og det er veldig gøy, for elever er vant med digitale ting hjemmefra. Som lærer så skal man jo være en tydelig leder. Du skal skape gode rammer som gir et godt læringsmiljø til elevene som du er med gjennom hverdagen. Det er jo veldig spennende å være der når elever knekker og leser koden eller forstår oppgaver. Og liksom på en måte lære noe der, og så kan man bygge videre på neste gang. Det er kjempespennende. De gir elever mestring, og så gir det meg som lærer veldig mye mestring. For da har jeg liksom klart jobben min, og da vil jeg fortsette videre. Det er kjempegøy. Som mann så er det jo veldig gøy å være lærer på skolen. Jenta bruker å kaste kolde når han blir sinnet. Det er et stort mangfold blant elevene i skolen, og vi trenger jo et stort mangfold blant lærerne i skolen. Så hvis du sitter der og kjenner at du har lyst til å ha en spennende og variert arbeidshverdag, og gjør en forskjell for barna våre, så synes jeg absolutt at du skal søke grunnskolelærerutdanning ved Universitetet i Agder.